Andersen Østgaard, Julie, hun kommer på mandag. Anne Margrethe Aschehoug, Nesøya, Hans Tore Berg, fra Kveistad, Roy Anders Berg, fra Utøy, kjenner jeg, vet du. Bodil Irene Berge, Mosvik. Nå er det verste skrekken over. Merete Berge Tiller. Camilla Bjørhusdal Skong. Tore Bråten Hønefoss. Jonny Bratne Oslo. Line By Åfjord. Ellen Egeland Bærumsverk. Lise Ese Horten. Mette Kristin Fastad Harøy. Vegard Forr Sakshaug. Ingvild Forseth Skogmo. Maria Fossli Sandviksberget. Norunn Fremstad Mølbukt. Eva Karin Gamme Tårnåsen. Dere setter bra til geografikkunnskapet hvis de følger med hva de kommer om. Anders Brugstad, Sarpsborg. Ja, nå gir jeg meg ut på et vanskelig ord her. Veronica Gottkes, Heldal. Det er et tysk ord, det vet jeg. Bjørg Irene Granlund. Jessheim. Kjell Kristian Gravdal. Det er Mysen. Solveig Gravdal, det er Hungervik. Steinar Gullaker, det er Hegram. Josef Daniel Gårdsjø Melandsjø. Lars-Viggo Hagen Skåla. Svein Kjetil Haugseth Steinkjær. Bente Haukås Beksvik. Marte Hernes Skong. Nina Holde Bud. Lars Petter Hylmo Flornes. Sonja Ingvaldsen Kristiansund. Martina Jakobsen Finland. Marianne Johansen Skong. Renate Jørgensen Skong. May-Britt Kvalvik Vik i Helgeland. Oddrun Laberge Skong. Ja, det hører mye Skong her, så det er Nord-Trøndelags fylke som leder med de fleste deltakere av Rødde. Det er faktisk med 6 elever på Sør-Trøndelag denne uken. Langsholt Simon Vesterøy. Tom Ivar Larsen Buvika. Jon Gaute Lilleby Kolvereid. Monica Røkkemo Råholt. Kjetil Melhus Trondheim kommer i morgen. Geir Eivind Mork Nordslatland. Daniel Mossefinn Skulestadmo. Line Mørk Sørum. Sørum var jo et kjent navn. Kristin Neland Oppdal. Odd Kjetil Neland Trondheim. Bernt Olav Norum Utøy. Susanne Olsen Dilling. Veronica Olsen Finnei. Line Åsmundsen Hafrsfjord. Torgeir Brytz Ferragen Mosvik. Edel Rasmussen Fauske. Ann-Turid Reinås. Skulle jeg si Skjølstadmarka, men det står Varhaug.
Jørgen Ringstad Mosvik. Elin Ryen Røros. Bernt Rønning Rissa. Kadri Sorik fra Estland kommer på onsdag. Linn Saltvik Mosvik. Røygun Selseth Åfjord. Ragnhild Sjåstad Skong. Marit Solberg Verdal. Arild Solheim Oslo. Erlend Sortland Gimse. Alexandra Szczepanek Gdansk i Polen. Einar Søberg Vestby. Frode Sørgaard Roan. Så hjertelig velkommen, og nå synes jeg dere skal reise opp og fire med en skikkelig applaus.